Året er 1986. Det norske flagget går til topps når norskfødte Rex Rodney og Kjell Håkonsen fra Sviland skaper idrettshistorie ved å vinne tidenes norske travseier Solvallas elitlopp. Nå, 24 år senere, husker Kjell Håkonsen løpet som om det skulle vært i går. Det er ikke noe travløp som overgår Solvalla. Ikke fryd meg riktig. Det er så stort og svært. Det blir ikke sånn. Det blir mer, får mer følelse for det der borte. Både kusker og publikum. Og. Ja. Men at superstjernen som hadde vunnet Forus Open og Oslo Grand Prix skulle til Solvalla, var ingen selvfølge. Jeg sa jeg ville ikke kjøre veien til Stockholm, men hvis jeg ikke får fly, så er det masse gode løp her hjemme. Så. Men skaffelig fly, så kommer det, og det kom det med. Og det var jo storartet og spennende for både hest og folk. Og. Det var jo stor stas med røde løpere og frukt på begge sider. Så det var jo litt av en opplevelse. 10-11-10 om dagen, da var det jo 5000 mennesker, tror jeg, så på. Og jublet og sterk. Så han var jo, han var veldig, var ikke vant med det der og der. For det er jo liksom sånn, Solvalla er liksom litt sånn spesielt bygd, liksom fly. Så han skikket felt rundt der og hoppet og spratt og så hørte det var sånne hestefolk som sa det at de hadde ikke noe særlig tro på ham, for han tålte ikke det der. Alt det der presset rundt seg, men den fikk skikt ifra seg og kom til første kvalikken, så var den, der var den helt, han så ikke annet enn på det han skulle gjøre. Håkonsen hadde vunnet over 1000 løp før elitloppet, men i det store prestisjeoppgjøret på Solvalla kjørte han sitt livs beste løp. Det stemmer nok. Stigo hadde jo 3 hester i løpet, og det var jo ikke akkurat noen læregutter de han hadde til å kjøre, så jeg måtte jo være, tenkte jo litt på det da. Så greide vi å kjøre sånn at Stigo fikk noen gode spor rundt et par ganger, så. Så jeg må si det at vi, jeg greide meg, synes jeg selv, både hesten og mann tåler godt. Så vi var letta når vi ikke signerte en mann, og så vi var huet og hals foran. Men nummer 1, Rex Rodney og Kjell Håkonsen ser til at det blir norsk seger i elitloppet 1986. Men ikke alt har gått på skinner. I oktober i fjor fikk Kjell en alvorlig kreftdiagnose. Men optimismen for at han fortsatt har gode år foran seg er til stede. Ja, det er litt vanskelig for meg å si, men jeg tror nok det at det kan gå åravis. Forhåpentligvis. Du har vært igjennom en tung tid. Ja, da, det er jo slik for alle som får denne her sykdommen her, at det er tung tid om harde medisiner og mye lange netter i senga både natt og dag, så det er ikke noe å anbefale noen. Rex Rodney og Kjell Håkonsen har skrevet seg inn i historiebøkene for alltid med gullskrift. Og bli ikke overrasket om tidenes beste travtrener kommer tilbake med nye storløpstriumfer. Rex Rodney og Kjell Håkonsen ser til at det blir norsk seger i elitloppet 1986.